Den neste sangen har navnet Farktausi, som vi vel kan oversette med fattig jenta. Men det som er litt spesielt med hun har en hestsko, men ikke nok med det, det er også en saum på den hestskoen, og det betyr lykke, Knut Stiklestad. Ja, og det var det eneste hun har. Og trodde at det skulle lokket seg friere med det, og det gjorde det, men det friere, de var jo, som det av og til skjer, ut etter en ting. Det er en parallell tekst i sangen. Folketrua forteller at hvis du hermet en gauk som gel, så blør gauken. Og det er årsaken til det brune flekkene vi av og til kan finne på bjørsklaug. Det kan jo hende at det er flere enn gauken som blør hvis du gjør noe sånn. Og det var vel det Farktausi opplevde. Farktausi åtte en hestsko med saum, jeg med sitt preistingsbønn. Gær gutter alli på gitte gav gaum, men bare på elsk og spønn. Jeg hermde etter gauken i kyrkjeflokks rad. Nå blør han på bjørkeblad. Je bug av en leik i en drag, skrotvert i heiman fær. Karma han suger en kvasthånda sag, og rispar alt og kjem nær. Dei hermde etter gauken i kyrkjeflokks rad. Blør han på